Ja, hvordan går dette her? Eller, det er det du skal spørre meg om. Jo takk, ja, det er bra. Men jeg gruer meg skikkelig. 30 runder. Kjører nå om 7 minutter og 42 sekunder. Fansen, som er masse kids her oppe. Fantastisk kult å ha alle sammen her. Nei! Ok, vi lar en nytt opptak på det, ja, så klipper vi det. Vi har jo ball, Andrea. Jeg ser det. Og vinker. Thank you. Nei, så dette... det er jo armpumpen jeg får da, som... Som egentlig er helt sinnssykt marerett. Etter 7-8 runder er jeg egentlig helt kake. Og da gjelder det å bite tennene sammen. Om jeg klarer hele finalen, så blir det en seier. Men jeg står jo her oppe og kjemper om en topp 3 i NM i go-kart. En uke etter at jeg tar bronse i Sverige i EM. Sant? Så det er jo bra, men... Skulle hatt litt mer tid bakom go-kart-rattet og trent litt mer. Det er litt synd å innrømme nå i en finale i KSF. Men du har gjort en justering. Jeg vet du har byttet dekk. Ja, jeg har byttet dekk. Det er ganske synlig. De fleste de satt på nye dekk til prefinaler. Det skal gi meg en liten fordel, i alle fall i første 10-15 rundene. Men det blir også en del tyngre å kjøre karten når du får litt mer fest også. Men det blir kjempetøffe 30 runder. Håper vi er ferdig på 20 minutter. Det er som Stolsen liksom. Bare en 10 ganger verre. Man må være litt smart, og det føltes veldig bra i starten og fikk roen og skulle begynne å plukke. Kjørte forbi, eller var på vei forbi en annen kart, og så var vi side om side hektet, bakhjul mot bakhjul. Jeg føk opp, kom over han, så håper ikke han ble skadet. Og så der er vi ute. Utenfor sånn, jeg kan synes at du ble flagget ut litt tidligere. Ja, for dette, jeg var såpass nærme tetgruppen, sant? Så det er bare en regel at du får rødt flagg med rødt, nei, blått flagg med rødt kryss, og da må du ha banen og ikke hindre. Så, og den er helt grei, den. Så jeg var jo alt for langt bak til å kunne gjøre noe av det kvar. Logismester også her. Førsteplassen der, André Steindahl, kjører for MNK-banen. Så en lang helg med mye jobbing, og så er det veldig synd at det ender på den måten, men veldig, veldig glad på André sine vegne. Siste løpet av henne, så jeg ble nesten litt rørt. Jeg falt en tår når han vant faktisk, så ufattelig kult. Også selvfølgelig kjipt, jeg er jo en konkurransemann og hater å tape, men når man går ut på den måten der, så er det liksom ikke så mye man får gjort.